Tina! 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 Heia, Tina! Hei, Tina! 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 Hei, Tina! Tina! Tina, gratulerer så mye med dagen. Det faktisk nesten et år siden nå at vi faktisk møttes, og det, jeg vet ikke hvordan du skal feire det, men jeg feirer i hvert fall med litt ostekake. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer så mye med dagen. Oh my god, gratulerer med dagen. Gratulerer masse med dagen. Happy birthday to you. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Jeg håper du får en sykt bra dag. Asian power. Håper du har en fantastisk fin dag i dag. I dag fyller du 20 år gammel, og det jo halvveis til dab-ish. Jeg vil at du skal vite at du bare helt fantastisk på alle mulige måter. Gratulerer med dagen. Håper du har en utrolig fin dag i dag. Vi i YouTube Norge utrolig glad i deg. Spesielt Nelly, som har laget denne videoen her til deg. Gratulerer med dagen! Gratulerer så mye med dagen din. Håper den blir skikkelig, skikkelig bra. Jeg vil takke for at du like fangirl som meg. You get me, uansett hvem det Og det vil jeg takke deg for. Shout out that dab. Boys be boys. Håper du får en fantastisk, superbra dag, fordi du en fantastisk, superbra jente. Jeg vil bare takke deg for at du har vært en av de personene som har tatt deg best imot. Du både inspirerende til oss og de unge sjelene der ute som ser på deg på YouTube. Jeg utrolig glad i deg og stolt av alt det du har fått til. Jeg elsker deg. Jeg er som ingen venn da, vi veldig gode venner. Jeg så glad for at vi har blitt kjent med hverandre og for at vi kan dele gode moments sammen og bare være crazy about boys. Jeg synes du så fantastisk. Tusen hjertelig takk for mye bra stunder og mye bra humor og en god latter av del. Jeg synes det utrolig kult hvordan du går så målrettet etter drømmene dine og får til det du ønsker i livet. Og du også en så utrolig søt jente og alltid så positiv. Du en så bra gledespreder, og jeg blir alltid så glad å være med deg. Ganske kul og fin og søt og liksom, ja. Du ei kanonbra dame som jeg elsker å jobbe med, og jeg ønsker deg alt godt året som kommer. Du virkelig et forbilde, ikke bare for meg, men så mange andre. Håper du har en fin dag, og så snakkes vi snart igjen. Love you. Men jeg skal jo synge i bursdagen din, så det blir bra. Love you, bye. Hei, Tina! Jeg håper virkelig at du ble glad for de små snuttene som var foran meg. Jeg vil bare si gratulerer med dagen, og jeg skal sørge for at vi kommer til å få en bomb-ass kveld i kveld. Som du sikkert ser, så har jeg akkurat samme outfit på her som det jeg har in your living room right now. Og det fordi at jeg har laget den her før, men da nevnte jeg at vi skulle på findings. Det skal vi ikke! Men jeg vil bare si deg noe, og det at vennskapet vårt betyr veldig, veldig mye for meg. Jeg har blitt ekstremt glad i deg. Du en så støttende person. Du der for meg hele tiden, og jeg kunne ikke drømt om et bedre vennskap. Vi har dritmye til felles, bortsett fra gutter, det jeg veldig glad for. For det skal ikke vennskap ha, de skal ha forskjellig smak av gutter, ok? Jeg har opplevd så sinnssykt mye bra med deg, og jeg håper at vi kommer til å oppleve masse, masse bra fremover også. Jeg så stolt av deg, Tina. Du har fått til så sinnssykt mye, og jeg vet at det her noe som veldig mange sier, og det en grunn til det. Det en grunn til at det mange som sier til deg at du har fått til så mye, og du bare 20 år. Fordi du har fått til sinnssykt mye, og du burde være jævlig stolt av deg selv. Det ikke bare det her som gaven din, fordi YouTube cash flowing mye bedre den dag i dag som det du gjorde i fjor på bursdagen din. Så det var derfor du ikke fikk noe fjor, unnskyld. Jeg håper vennskapet vårt gjør opp for det. Det to ting som irriterer dritten ut av meg når det gjelder deg. Det første at du aldri har strøm når vi ute. Så vær så god, her har jeg kjøpt deg en powerbank. Ta vare på den og bruk den. Og du skal også få en ordentlig... Du skal få en... Herregud, det høres ut som du har vunnet en slags premie her. Og neste gave Jeg har i hvert fall kjøpt en kattebørste til deg, og det en hard-ass bra kattebørste, så det faen å bruke den. Da slipper jeg å rulles inn i håret når jeg på besøk hos deg. Jeg håper virkelig at du likte den videoen her, og jeg håper at du likte gavene. Jeg ekstremt glad i deg, Tina, og jeg håper at du og jeg kan renne for alltid. Mwah! Love you!